Men nå vet jeg ikke om det kommer lyd da. Nå kan den jeg legge litt. Ja, det får bare gå fint. Det gjør det for meg. Det er bare fordi jeg skriver. Ja, det legger litt. Nei, vet du hva, John Risky? Jeg liker det. Risky? Ja, det er for Risky. Ja, Risky. Har du høy FPS nå? Å du, pingen min er på 300 nå. Ja, det er min nå da. Det er bare på grunn av spillen. Men det gjør egentlig ingenting. Det legger ikke. Det bare tar litt grann tid å plukke opp. Å yes, OBS'en er fiksa. Jeg har med både Discord-lyd og Fortnite-lyd, så... Ja. Hvis det er noen som ser på, så... Det er lag. Nei, det var ikke lag, men det var en bug. Ja. Det legger ikke opp meg, det er bare... Pingen er litt... Liksom. Det er bare på grunn av streamen. Ja, folkens, hvis dere... Det er så dumt, jeg kan ikke lese kommentarer, da må jeg skifte, for jeg har bare én skjerm som satt på kontoret nå. Nei, jeg kan lese kommentarer. Men jeg har jo én skjerm til, da. Ok, så vi går ikke hit fordi vi vil vinne, men fordi vi liker denne plassen. Og for å vinne. Og for å vinne, ja. Det er slurp juice, det er to stykker hatt det. Ja, det er en grønn pump her, jeg tar den. Jeg bare setter den. Å, den siste. Å, hvorfor legger du på den? Å, enda en grønn pump her. Du, jeg vant to big shields. Eller jeg vet hvor det er det. Ok. Jeg carry to slurp, ja. Ja, jeg fant en digo. Jeg bare setter ned den der litt. Kanskje jeg blir bitt litt bedre. Skal jeg ta blitzet på? Som... Ja. Duo squads da. Ja, det kan sikkert. Har du vært her? Ja, da er det sikkert. Ja. Nå ser du ikke noe der du vet, der du får kills, vet du. Da pleier det egentlig å stå. Da pleier det egentlig å stå. Jeg må jetpack igjen, ja. Igjen? Ja. Ja. Men jo, det er full shield her til deg. Jeg dropper to slurps og en big shield. Ok. Trenger ikke noe å droppe igjen. Ja, igjen. Det må gå litt, da. Ja, men det burde jo som regel gå fint. Skal vi lute huset her, det rekker vi vel. De her. Jeg treffer egentlig vanlig så bra med... Headshot på pumpa. Så du de skriftene mitt da? Jeg prøver dobbelt pumpa. Det er ikke så bra i det, men... Så når jeg ikke finner tactical, da vil jeg helst gå dobbelt pumpa. For jeg vil jo... Enda en slurp, ja. Åh, launchpad! Ja, vi kan bare ta litt chip og lute. Ja, launchpad.
Ja, ikke. Bare sjekke om noen ser på. Det er én seer. Hallo, dem som ser på. Ja, det er jeg også. Én akkurat nå. Jeg tror vi er sammen. Jeg hadde... Jeg hadde to i stad. Det høyeste jeg har hatt på en stream på, liksom... Er det én? Hallo, det er deg. Jeg kan ta det store huset her. Ja, tar det... Da. Siden jeg streamer, så går dobbeltpumpe litt treigere. Ja. Men... Ja, ja. Åh, yes, grønn takk. Åh. Jeg har skuttet med meg, altså. Tenk om vi møter noen sånne streamers. Tenne om de grill, hans plass. Jo, men da må... stacker du medkits eller noe? Jeg stacker bandages. Ja, men... ja, ok. Kan du ta en medkit? For da kan jeg ta en medkit. Da dropper jeg jetpacken for en medkit. For det er bare generelt jetpack. Ja. Jeg er ikke så fan av jetpack egentlig. Den kommer litt i veien. Når du dobbeltklikker på... Og i build metal, da klarer du å falle ned og så glemmer du det. Ja. Så nå slutter du å legge litt grann. Ja, det var digg. Hva er pingen din på nå? Det er fortsatt på 300, men FPS'en er litt høyere. Jeg er på 60 FPS. Ah, er det? Jeg er på 240 nå, jeg. Er det bedre eller dårligere? Jeg kan ikke se. Oi, stormen! Ja, Jens. Jo høyere, du skjønner det, jo høyere FPS du har, jo bedre er det. Jo lavere ping du har, jo bedre er det. Så... Tykker visst det, så vær så god. Det er folk her, skal vi ta han? Ja, ja. Ta han? Det er én fyr. Det er 24. Jeg hittet han... Han ble pushet av stormen. Bare gå for han. Nei, ikke jeg. Du har medkit, ja. Det har ikke jeg. Bak oss, da. Hvor bak? Vent, her er det epler, forresten. Ja, det er fint, da. Herlig, Jens. Åh, jeg har fått det. Tar du den? Ok, han har skåpet det her. Du må komme og hjelpe meg. Hvor er fyr? Han er i stormen, han er oppe ved... Hva heter det da? Han er oppe ved tunnelen, han kommer kanskje ned. Ok. Åh, det lagget sånn. Ja, jeg kjente det, ja. Åh, det var vanskelig å treffe den. Har du shields? Nei. Yes. Jeg har ikke noe, men jeg har heller ikke noe på meg heller. Ja. Ah. Ja, det er fint, ja. Det er sånn det er å streame, vet du. Ja. Åh, sjekk hvor stilt er nå, da. Tenk vi bare går nedover her. Det kan være fint. Så
Men jeg bryr meg ikke at det lagger, for liksom det var sånn jeg måtte spille på før. Samt på 300 ping? Ja, cirka. Og det lagger fordi jeg spilte på sånn der, eller hva heter det da? Bærbar. Bærbar, ja. Nå spiller jeg på stasjon her, så det er bedre. Åh, der er en dyre. Da fuck, han traff meg også, vet du. Hæ? Han kommer opp, han kommer. Bak deg, bak deg, bak deg. Der ja. Da fuck. Har du den? Da, jeg hater LMG. Nå tar vi blitz mot. Hva er det? Ok. Ja, hva da? Ja, da. Blitz. Blitz, ok. Don't film. Vi spilte jeg og Mario, vi spilte vanlig. Og da kom vi på ganske fin plass. Har du mikken veldig nærme deg, eller? Ja. Jeg tok en lille enkelt. Ja, Jens. Da har vi gått tiltet, ok, da. Jeg sier det blir slutt streamingen.